Da skal vi gå rett over på neste bit. Jeg skal bare si at det er sendt ut en e-post. Den e-posten til alle dere som er deltakere, den e-posten inneholder for det første link til der hvor alt av video, det er jo videofilmet, streamet alt det vi har gjort, så har dere lyst til å vise noe av det vi har jobbet med på disse 2 dagene for andre i hjemkommunen og sammenslutningene, så kan dere gjerne gjøre det, og der ligger også alle presentasjoner ute fra disse 2 dagene. Så da finner dere linken. Men det er en annen viktig ting med den e-posten, og det er at det også er en evaluering der. Så hvis dere kan være så snill å gjøre sånn som vi har fått til alle samlingene våre. Vi har fått masse tilbakemeldinger, og det har hatt stor betydning for måten vi har planlagt videre. Nå kommer vi til å ta denne evalueringen her med oss i forhold til planlegging av andre arenaer som eventuelt måtte skapes i forlengelsen av dette prosjektet, som jo egentlig har en ramme helt frem til 2019. Vi skal helt til slutt i dag, skal dere få lov å spille inn til hva trenger dere at det prosjektet som kan bidra til å støtte utviklingen og sammenslåingen av disse kommunene, hva trenger dere nå i tida frem til 2019? Men det første vi skal gjøre nå, hvis jeg får opp oppgavearket vårt, det er at nå skal dere få lov til å jobbe bordvis igjen, og vi skal kna litt fra alt det vi har fått av input. Om dere har lyst til å jobbe med Sandefjordsoppskriften, og tenke på hvordan kan vi justere våre planer. Har du lyst til å hoppe inn i arkivutfordring eller IKT-harmoniseringsutfordringen? Har dere lyst til å snakke om hele det endringsledelsesprosjektet som egentlig vi fikk innblikk i med store og mange kloke råd fra Dag Ingvar Jakobsen helt i starten i dag? Eller hente ting fra gårsdagen? Dere skal få lov å velge ordstyr og sekretær igjen. Det kan godt være andre enn dere hadde i går. Dere skal få lov å jobbe individuelt i 4 minutter, så nå skal jeg styre litt tida, så det blir arbeidsro i 4 minutter først. Og så skal vi ha litt sånn rekkefremlegg. Hver på gruppa får sjanse til å si inntil et par minutter om hva er det viktigste jeg har lyst til at vi tar med oss videre fra disse 2 dagene, og som vi bruker litt tid på nå. Og så byr hver enkelt rundt bordet på det de tenker er viktig, og så er det etterpå at dere drøfter og blir enige om hva er det viktigste vi skal drøfte nå, i forhold til å følge opp videre fra disse 2 dagene. Og så lager sekretæren referat, og referatet sendes til alle delegatene fra alle sammenslutningene som dere representerer. Ikke til alle her også, men til de som dere representerer. Og referatene fra i går også, veldig fint om dere husker å formidle de, sånn at alle får innsyn i alt det vi har jobbet med disse 2 dagene i din sammenslutning.